jeg vil sige lidt om denne hersketeknikken, så han har vært utsatt for Fardalen og jeg vega det siste søndag var det vel, og alle følger han som året. Han er i groen, har alt mot seg. Når du har media, får det der media-greiene, og media produserer lykken og lort og alt det der greiene. Så det er veldig viktig at folk som har vært borte og vet litt om dette her, hvordan media virker, at vi står frem nå og støtter Fardal. For egentlig så er det umenneskelig det, for det de gjør nå, VG, det er noe av det mest simple de kan gjøre. Stå frem i avisen med fabrikerte bevis og alt det der greiene. For der, han står alene og liksom skal kjempe imot dette her faenskapet. Og har politi og myndighet, alt imot seg, men det er jo Fardal, han er jo bare en varsler. Han prøver jo å hjelpe og se denne galskapen, og det er mange andre også. Så derfor så er det viktig. Nå skal jeg fortelle litt grann hva jeg har erfart med dette her. Anna. Altså, dette med kvinnelige hersketeknikker, det er de som er utsatte for sånne ting, de vet hva dette er for noen kvinnfolk. De kan være lunefotler. Noen kvinnfolk er kjempebra. Det er akkurat som mannfolk, det er gode og dårlige mannfolk også, og sånn er det kvinnfolk også. Men disse kvinnfolk også er ringa. De er så utspekulerte og spiller på så mye strenger at det er helt utroligt, og de lurer mye mannfolk, det vet jeg også. Og de spiller på følelser, og you name it, hva de ikke gjør. Så har de mange av dem fått en flott utdannelse, tror de, og de er så godt utlærte, men det er det de kan ikke tenke selv, det er bare ordremottagere. De er noen strepere, mange av disse herrene. De kan ikke tenke, de er ikke selvstendige, de er overhovedet ikke kreative. De har vært flinke på skolen og fått seg en utdannelse og dette her, men de stopper der også. De er flinke å memorere det som andre sier til dem og følge ordre. Det kan de. Og det er jo det vi ser nå med dagens massemedia. De forvrenger sannheten. Det har vi jo sett nå i mange år, men det er jo ikke aldri vært så gale som det var de siste 2-3 årene. Det er skikkelig gale. Og når du ser, jeg så denne her i dag, artiklen på Facebook, at disse her unge jentene, folk kan lese, ikke stoppe å lese selv hvis de vil, disse unge jentene som står bak dette her nå, og det er den rette alderen. Det er født på slutten av 80-tallet en dag, eller begynnelsen 90-tallet. De går over, de gjør hva som helst for å få bli anerkjent og få en karriere og sånne ting. Jeg skal ikke si litt mer om. Peker vår nemlig var borte i denne herrene, bildet av Merthe Kindervåg. Hun jobber da i TV Vest og NRK. Og det er en sånn som spiller på sex. Hun gjør sikkert hva som helst for å få karriere. Det er i hvert fall sånn jeg opplevde da, når jeg snakket med redaktøren. Og hun er da, ja, skal være komiker og et eller annet med sexgreier herrene. Jeg vet ikke hva det var for noe. Og sexvitser, så damer som spiller på sex, og dette her, det er de farligste damene, tenker jeg da, for de bruker alle midler. Og så her så står det jo her, så kan vi stå frem som en seriøs nærjørne her, som en rapporter, eller hva det er, og her du skal være i det der komikergreiene sine som holder på med sin karriere. De er alt for fremme av sin egen karriere. Og det merker jeg, for hun lagde noe merakken på meg høsten 2020, og ble sendt opp til Vest i januar. Og det var en konflikt som hadde pågått i 6 år allerede da, og denne herren, det var til Vest først, og så var det NRK. Og denne Ragnar Kristiansen, han er da altså sånn NRKs sjefredaktør, Rogaland. Og han var da sånn medieklungen, og en større skitsett har jeg aldri vært borte i. Jeg snakket en del med ham, fordi det var bare tøys det de lagt av meg, sånn som Rune Fardal. Så lagde de kokte ihop en sak, så det var ikke rot i virkeligheten med det de sa. Og jeg sendte over en del dokumentasjon til han her, Ragnar Kristiansen, og så ikke på det en gang. Eneste jeg fikk lov til å ta ved det, det var direkte feil, sa han. Så det var greit. Noen fikk jeg jo fjerne her da, men de vrengte det sånn, men de unnlod å ta med på en måte som er viktig informasjon, at folk ble jo totalt
feilinformerte. Det sa så de lagde, så da jeg var i TV Vest, og da var jo en annen redaktør, men når han sto i NRK på nettavisen, så var det akkurat like galt med det år. Men jeg fikk jo rettet en del av det da, men i kjølvann av dette, så forstod jeg ikke hva jeg skulle ha denne saken en gang, for det hadde ingenting i media å gjøre, faktisk talt. Men hva han valgte å gjøre dette, Agne Kristus, det vet jeg ikke, men jeg hadde denne hyssige telefonen, og jeg tror, sa jeg det med herrene, begynte å fortelle litt om hun kindervåken, og satt han til synten, vet du, akkurat så tror jeg det var, det ikke, altså hun bare en journalist, hun tror enten hun dotter, eller elsker, eller hva faen, hva det var, jeg, om det noe greie der, han, jeg vet ikke, men det var et, jeg fikk et eller annet som skjedde, for det at han skulle ikke reagere sånn som han skulle, hva faen på død, de skulle sende den artikkelen, det var en prestige, dette, altså, jeg vet ikke, så, men det er for deg selv, jeg driter i alt det sendte og gjort, og jeg har ikke gjort noe med det nå. Ja, dette med sex og dette her, det blir vi jo bombardert av nå for tida. Det har jeg selv litt erfaring med, og jeg har studert det her, for jeg har vært utsatt for en sånn kvinnelig listdamen og unge damene da. Så jeg vet en del om dette her, og det er... Her er han som står frem, har sex folk ikke kjenner. Altså, kvinnefolk som bruker dette med sex og dette her, de er livsfarlige. For de oppnår så mye makt. Og er de da lurt sånn som, for eksempel, nå vet jeg ikke om det er skitt det med han Ragnar Kristiansen da, men er det folk i maktposisjoner som har seg til meg sånn, nei, 20 år yngre damer for eksempel, og filmer dette her, og så frelser, så har de all makt på dem. For det vet vi, for det er Østerobaisen, men det skjer i Norge også, har jeg hørt. Og dette med sex, da helt får du makt opp en mann, og det er det jeg tror jeg er mye mer utbredt i Norge, for jeg vet, de gjør, disse damene, de gjør alt for å få makt, noen av de verste. Selvfølgelig ikke alle, men de verste, de er mye sånn, og så skal jeg fortelle litt hvordan dette var i hotellet jeg var i Spania. Så plutselig kom jeg inn på et hotell. Dette er et veldig spesielt hotell, jeg var ikke klar over det. Men her er det rett og slett et bilgarasje inne under rommet. Så du leier et rom, så kører og setter du bilen inne i. Helt diskret. Jeg var ikke klar til å begynne med, men så er det opp trappa, og så er du på et rom. Og da kan du ta med deg folk i denne bilen, ingen ser, ingen vet noen ting. Det er helt diskret hele greia. Så får du et rom. Og en seng, og jeg forstod, dette var jo rene sånn sexgreier for, ja. Og det var spesielt, jeg lå på hvordan jeg fattet film da, jeg forstod ikke data-greiene her. For jeg hadde vært på sånn en rom før, så det var helt tilfeldig jeg kom bort til, dette må jeg, for dette tenkte jeg at dette må jeg jo forevige, for dette har jeg aldri vært med på før, så jeg forstod ikke, men det var om det var et eller annet du kunne filme her, og det er klart, har du det da, så har du et press på den mannen, så hvis du er med på noe sånt, noe skit som dette her, Anna. Og det er det mange, vet jeg, som gjør, både ja, de politikere, vet vi, som blir lurt på denne måten, og da har de da film på noen, og så har de da makt på det, hvis de ikke lyer og gjør sånn og sånn. Det ser jeg også, jeg har studert veldig hvor langt kvinnefolk går. Det er på grunn av, jeg har vært utsettet for sånne når jeg har gjort det år, og for å vede litt mer, så er det sånne møteplasser, og for eksempel sånn dating-greier på internett i dag. Da lærer du mye om hvordan disse unge tenker. Og egentlig, jeg var overrasket, for det at de skytter ingenting. Sånne dating-setter, da du får se hvor galen verden er blitt, rett og slett. Og jeg hadde en profil en gang, og jeg synes det var veldig lærerikt, for du kom jo i kontakt med mye folk, og du så disse verste kvinnefolk, og det var helt tragisk. Og de prøver å lure deg, noen prøver å lure deg for penger, noen prøver å lure deg for liksom, ja, de vil ditt, de vil datt, og alt mulig når du kommer bort i de profilene de har. Så det viser at kvinnefolk er spinn i helvete gallene, mange av de. Så folk må virkelig vokte seg for dette her. De spiller på kropp og patte og lort. Her oppe på nærleste i all slags kvinnefolk og sex og driv med fjesboken. Det stenger de ikke. Det er ikke faktasjekkere på.
Men det er sånne folk, så, så forleder, jeg vet da faen hva de holder på med, men det er i alle fall, det er rusher, det de holder på med, mener jeg, for det er, ja, det kan jeg si litt om, og på disse herrene, så legger du ut profil på sånne datinger, jeg var inne på flere sider, jeg synes det var interessant å lære, og da legger du hvor mange år du vil ha, sånn og sånn, og så legger du inne, jeg vet ikke hvor mange år det var, jeg tror det var 35 år, jeg sa. Men det var mange som prøvde seg, liksom, som var 25-åringer, 30-åringer, og dette herrene. Og helt desperate var mange av dem, liksom, for de ville ha en farsfigur, etter faen hva det var. Jeg diskuterte mange ganger, men jeg skrev litt, jeg bare følte det var greit interessant å tenke hvordan de lærer, hvordan de tenker. Og da var det det at de... de ville ha en eldre mann, og de ville ditt, de ville datt, og jeg forstod jo det. Så sier jeg, nei, sier faen, altså, jeg er ikke unge, så er jeg eldre, eller det, jeg sier, jeg kan ikke heller holde seg sånn, sånn, det er jo helt umoralsk. Men nei, det gjorde ingen, jeg var da vel gammeldags, og jeg var helt overgitt av hvordan moralen til mange av disse 25-åringene, 26-30-åringene, hvordan han er. For de eier ikke moral. De eier overhovedet ikke moral. Jeg tror de gjør hva som helst. For å oppnå ting og tang, om det materielle gode eller hva det er, så hvorfor de holder på å sukle på noen gamle mann? For det forstår jeg ikke. Dette bildet og dette tilfeldig, da, det aner jeg ikke noe med henne jeg gjør, men det viser unge jenter hvordan de spiller på dette med sex og det greiene, det er skremmende utvikling. Og de får makt. Kommer de da med en mann som har makt, og de får til noe, så kan de presse han og få sin egen karriere fremme, og det skremmer han meg. Dette ble jeg utsatt for i 2014, da var det altså psykologer og venninne, og dette her greien, hun Else Fjokstad, hun var faktisk talt veldig aktiv, og holdt på å skreie på drit på firmaet mine, og sånne ting, og jeg sette Mathilde, hun var også sånn, hun var sånn, psykologutdannelse, jobbet med helsevesen etter en annen rolls. Dette var i 2014. Og her er du, hun var jo hun der USA, Helse Fjokstad, regnet vel inn, og hun gikk noen psykologer i spesialistutdannelse i Amerika, og skulle få denne utdannelsen. Jeg tror ikke hun kom inn på norsk, så går de sikkert reise til utlandet, og så får de sånn utdannet psykologgreier. Og hun holdt på å skrive noe til meg, jeg tror jeg har alle kategorier for de psykiske plager, jeg tror jeg. For jeg tok armen hoka av dette her galskapen, men det er jo interessant å høre hvor galne folk er, rett og slett. Og da jeg spilte på sex, voldig disse herrene, både hun Else Fjokstad, hun Mathilde, og det ser jo her med dette herrene. Facebook, dette er jo fra 2014, tror jeg det var. Og da var det altså Else Fjokstad, Helene, Mathilde, de var også Hulinda Kronerek. De var liksom veldig viktige den gangen. Og veldig aktive. Så de som er mest aktive, de følger jo jeg og prøver å se hva det er for noe. Og her ser dere på bildet, det var sex og lort. De spilte på alt det på seg. Jeg tror ikke det var større bilder, nei. Så det, jeg forstod jo hvilken måte de samler inn på penger og skal komme tilbake på. Og her ser du også at de klarer å lire over seg, altså, hva var det jeg skulle? En egen far, alt han eier, har liknet seg på 17 millioner til den som kan hjelpe han å rydde hans datter av laget, fordi han er så full av hat. Hans største ønske er at hun skal brenne i helvete. Nå anmelder Stangland for en jury fordi han mener han er syk. Og ja, dette er i 11. mai i 2015, dette. Så etter den der VG uttalte, at Olav sa det til VG at jeg var syk, så da burde VG spørre hva for, skal vi sånn skal gjøre med syke folk? Men så var det grunnen, han Elden, så mente jeg måtte sende en jury, for det var ikke jeg som hadde kontroll på det, men jeg fikk jo ikke noe for det. Men det er greit nok. Det var jo i Stangeland, og Ola Stangeland, og dotter, og hun er jo politiker, hun er en kvinne for Forum, hun også. Hun var jo, nå er vi 6. mai, noen dager før, den beste kvelden på lenge, så glad og takknemlig at jeg har mange gode mennesker rundt meg. Da er det Linda Kronreke, så er det hun Helena, og så er hun Else Fjokstad, så er hun Mathilde.
De var veldig aktive hele veien. Og så hadde vi i tillegg hun Janne Repe Stangeland. Hun var veldig aktiv på den tingen og digget veldig godt dette her. Og så Silje holdt på med. Det la jeg merke. Ja, det var flere Stangeland-familien som gjorde det. De syntes det var veldig stas det Silje holdt på med. Men det de også holdt på med, de holdt på å spille på dette med sex og greier. Og noe helge noe, de skulle ha innsats. Hvem som klarte å få til mest mann. Folk på helg og noe. Og så sender du, så er du dummer, for du sender jo pengene de er kjent. For skreide, hvor mye penger, kontanter. Så enten er det denne sexvirksomheten de holder på med, og kjent disse pengene på, eller er det denne her, Janne Stangeland Repe, som ikke deler ut penger til deg. Jeg vet ikke, det er for noe om hun er med på det, jeg vet ikke det. Men de er så dumme, og skreide, og viser hvor mye kontanter de har. De er jo ikke gode i hovedet. Og her har du da Facebook-siden på den tiden, og så har du Facebook-siden nå i 2020, hvordan det var. Så da skal jeg få unger i 6 år, da. Så da skjer jo ting på 8 år, men da også ser du at de er de samme folk, og Torbjørn Ølbakk Stangeland er aktiv nå, Janne Mette til Skjerdalen. Her har du Mathilde, fortsatt. Hun er psykolog, hun er aktiv der, og så har du henne. Hun er jo også med i den gruppen, når denne her sexjournalisten hadde på å si, ja, sexvitsen til Marte Kinderborg. Hun også spiller på kvinnelig liste, det er lorten. Og når du har med sånne kvinnfolk, journalister, det er det som Rune Fardal har nå, for de har så enorme makt. For de kan ha makt over redaktørene, de har makt, enten de gir ordre av seg selv, eller de beordrer de gjør det, jeg vet ikke. Men det er så ulkroppet. Det er så ulkroppet at folk aner ikke, de tror ikke de klarer over selv hva de er med på, og henge ut Rune Fardal, sånn som de gjør nå. Men hun her har vært med og gjort det for meg, derfor jeg vet en del om dette her greiene. Det er plukkrottene journalister. Det er verste av de verste som kan komme bort i, sånne kvinnefolk. Det er så rådet at sånne folk skal jobbe i NRK. Det er helt unbelievable. Så er det jo en advokat, og en blodkorrupt advokat også, som støtter denne gruppen her. Og de sa at her og lirte ord seg i timer, viser på seg piss og drit, og disse kinderer, og journalisten, advokater, og Stangeland-familien. De syntes dette var så kjekt. De andre Stangeland her, som var med på denne også, var med for 6 år, dette i år 2020. Og jeg fortsatt med, og synes dette er veldig svære greier. Og her ser du også støtte, da. Altså, du vet aldri hvor sterk det er før det eneste valget du har. Husk hvor mange som er glad i deg og heier på deg. Og det er også, de er en hele skork med folk. Og hun her, Kristine Isaks, hun jobbet med noen soler i barnehager, tror jeg. Selv det nå, ikke hva det var for noe. Hun var voldig god å invitere inn folkene her, en hartegruppe, som jeg kaller den her for. Her er også hun i Byberg, hun er også en sånn politijurist i Stavanger, og inviterte Janne Stangeland Repe for 45 minutter siden. Så den ser du her opprettet på 22. september. Så det er jo innlysende at hun opprettet en gruppe 22. september, og inviterer Janne Stangeland Repe 41 minutter siden, altså med en gang, altså sikkert med en gang, og andre kjente. Så viser de med på dette her greiene. Men det er jo noen sånn sexritualgreier. Så inne i Ølberg har jeg hatt rykte om i noen sjøhus der enn de her. Og sexfester noe. Og det skal være dette røde her. Her er det noen rom og noe. Det er der de tjener penger de holder på med. Linda K. Rege og med å jobbe der nede. Og det er jo da familien de andre stanger der, sier jeg det der. Og det er der de tjener penger og lurer folk på disse sexritualer sine. Det vet jeg ikke, men Det er en del som har fortelt litt om dette her, men jeg har ikke sett meg så voldig inn i det. Og her har du Juliane, som jobber i Sola Barnekage på Kjeltdager. Hun er også veldig, veldig aktiv og invitert inn i denne hatergruppen. Og det er også, det er liksom love og peace, og hvis de ser så voldig ut, så er det plukkrottene, det de holder på med. Spiller på sex og sånne ting. Så jeg følger jo med hvem som har dokumentert alt hvem som var med på den der greia. Og her var jo, det er jo Silje da som la til henne selv, og så i 2. oktober i 2022, og så er hun
var en voldig og pådriver da, til å samle inn folk. Det er den personen som samler inn mest av det her. Altså, poenget med å fortelle så nøye, det er for det at når vi ser på, til de lager et nettverk. De er et nettverk med politikere, advokater, journalister og rike folk. Og sammen så blir de knallstarke, for de har alle verktøyer der. Og det er der Rune Fardal også slåss mot det. Dere er ikke klar over hvor organisert dette her er. Og her også, hun der, men han er en ond menneske. Alle vet hvem han er her. Og det er jo fordi jeg så det time, jeg har lagt altså, skrøne om meg, og mye prominente folk går på denne Facebook-siden. Så begynner folk å tro det skal være sånn. Det er så galt, og det er derfor jeg er så galt med det som skjer med Rune Fardal også. Når VG er det på å skrive sånne ting, til slutt så blir det en sannhet for mange, det som VG skriver, for det stander på VG. Men VG er et helvets verktøy. Det vet jeg, jeg har erfart det de første i 2015, når de mente jeg var syk. Da burde jo VG spurt oppfølgelig, er det sånn vi skal oppføre oss med syke folk, en av Norges rikest går til på stein i tunet, selv jeg. Men det er unnått VG er her, for VG er deg også, de er for eliten. Folk tror ikke forstander det, hvor korrupt media er. Og det som sitter også med alt det her greien også, det er også det som skjer, at du får så hategrupper. Her er det en som, han her tror jeg meg på livet. Og jeg vet ikke om Gallenast, det stod herrene, men det var mange ting. Fordi mannfolk, de forstår ikke, de blir lurte. Mannfolk, de forstår det ikke. Og mange fikk sånn halvveis drapstrusler på, de skulle ta meg på, og ditt og datt, liksom, de trefte meg ute, og alt sånn noe. Så det er sånn manipulasjon de holder på, hersketeknikker, disse kvinnefolk holder på med. Så det er mannfolk som leser dette her, og så tror de på det. Og så, ja. Og dette er også et godt bilde, altså. Jeg liker ikke å tenke. Det er typisk kvinnefolk, de liker ikke å tenke. Ja, hva kan gå galt? Ikke jeg heller, sier han, idioten. La oss overlate all tenking til autoritetene. Og det viser hvordan kvinnefolk er. De kan ikke tenke, mange av dem. De som kan tenke, de er jo skikkelig, men det er en kvinnefolk som er så blåst i hovedet. Det er kun patter og utsjående de opptok av og dette herrene. Det spøner i hovedet på dem, mange av dem, dessverre. Og her også, de bruker kvinnefolk i reklame og alt slags lort også. Det er helt fantastisk det går å tenke etterpå. Og her ser du også, her er det også bilder av disse herrene unge jentene. Ja, de er ikke så unge alt lenger, men disse herrene, politiadvokaterne. Det er tome folk. Dette er venninne, det er hun i Byberg. Det er hun Jimra, og hun kjenner jeg ikke, men det er hun som holder på å plage med. Nei, Tonja, Ellen Gimra, Mellomstrand heter hun, eller Ellen Mellomstrand Gimra, ikke sikkert, hun heter to etternavn. Det er hun som holder på plakene med telefonen og sånn. Så dette her også, det er advokater, de hadde aldri kunnet bruke dem i det offentlige, eller i det private merket, for de er kun ordremottakere, de klarte å få seg ut andre, og så tror de hele det da. Så herskesjuk, og så fy er de. Tenk ikke på hva de holder på med, for det er ordremottakere, de kan ikke tenke, det er ikke noe tenker jeg med, har jeg funnet ut. De er klart å få seg utdannelse og klart å strebe seg for en advokatstilling i det offentlige. Altså tror de skal herje og gjøre akkurat de vil. Sånne folk som det skal tas ned. Det der hun gjorde med Tonje der med den telefonen og det der greiene, det hører ikke hjemme en plass. Skulle være noen som gjorde det med ungene hennes, da hadde det vært hysteri. Så det må bare passe seg, for vi kommer i en tid der folk begynner å få nok av disse herrene, spesielt disse kvinnelige politiadvokaterne, det er biring av folk. De hadde aldri kunne fått jobb i de private, og de ikke bruker en plass av dem. Og dette her også, de spiller så mye også i dag på kvinnefolk og liksom sex og liksom, hva skal være dette her, symbolisere liksom soldater. Det er mannfolk, og så har jeg slett kvinnefolk alt for langt nå. Det er jeg kalt på å si, det spiller på sex og kropp og dette her lorten. Og her også ser du at hvis myndighetene stenger ned skoler, så burde de samme prinsippet gjelde for sexfester, sier han til avisen. Det var jo noe som stod i avisen under nærstengningen, at sexklubber, det er det hvis jeg har lov til å hoppe. Og det er hvis det var rent. Så journalisterne, de skriver jo ikke om det, for de driver jo med hun her, Martha.
Og her ser du også typisk, her skal jo fremstå så flott og oppsperkle i trynet og greia. Og så her ser du heise oppsperkle, heise naturlige, de forandrer jo forskjellige personligheter. Og her er du da som skal sikkert være mer en journalist. Så er det så ut som er så, ja, det er to forskjellige, så det bildet der, og det er to bilder der. Det er så de forandrer personlige, disse damene. Det er det som er irriterende. Du vet aldri hvor du har det. De lunefotler. Så er denne her, Ragnar Kristiansen også. Så han skal jo gå gjennom alt det. Det hun gjør, det skal jo gå gjennom han. Men hvordan det forholdet er deres to, det tår ikke jeg å si. Men det er noe som ikke stemte. Det mener jeg da i alle fall. Og det er det jeg er redd med Rune Fardal også. Altså, det er så sammenviklet dette her. Driten med media og dette her greit. Her er NRK, og han er en sånn lortasjournalist, og at VG da er flere, det er jo helt naturlig. Så, men hvordan dette her, det vet vi jo ikke hvordan connection er, men det, folk må bare rode i dette her, så finner han det som regel en ut av det. Og det er jo det her Linda K. Reke, det er hun som var pådriver i min sak. Her er en annen dame også med, hun Linda, nei, Julie Wold, leder Rogan Gjenving, hun skaffte noen falske rapporter av noe. Ikke faen om hun ville gi beskjed hvem som var kunden på dette her. Hun er også med i det der systemet. For de er for daglige ledere. Det er ofte folk med litt høyere stillinger som er med på dette her greia, for da har det mer troverdighet. Og det irriterer meg. Og her er også en annen dame. Hun var tidligere rådmann, og var jo utbrende der, holdt jeg på å si, så ble du ny direktør i IVA. For det er strepere, det er kvinnefolk som kun er ute etter en ting. Selv karriere, så om de ødelegger og trør ned andre liv, det driter de i, for de har ikke empati. Det er kun seg selv de tenker på. Så har du Trine Greis Grande Kornåkeren, det viser kvinnefolk der. Nei, hun måtte jo ha mann, hun måtte ha kar måtte hun skulle ha. Så det, folk tror at det er bare mannfolk, så kan det være sekt. Kvinnefolk er vel så galne, bare galne er noen av dem, i hvert fall min erfaring. Ja, de kan si hva de vil av mannfolk, men kvinnefolk, de galne kvinnefolk er faen mye verre. Faen så kløer de med føden noen av dem, at det er skremende. De lorte av kvinnefolk er det, og ikke noe med de sånne nere. De er så lunefotler. De bruker det de har med føden for å komme seg frem og spisse albua. Her er det en annen, hun er Gjesdal. Hun studerer om sånne ting, altså de holder på med det, han politikerne. Nå har de lagt et helvete for familie med barnevern og greier. Familien med 3 barn heter kritisk kommunens ordfører. Og så står de frem noen år etterpå, du skal skytes ved hette over hodet. Så står de frem etterpå og tykker synd om seg selv, for de var jævlig, og så selvfølgelig er det folk som sier ting. Og så vrir de på disse ord at jeg har lest en historie, det er akkurat typisk sånn som kvinnefolk kaller på. Du sier en ting, så klarer de ta det ene ordet og lage en kjempehistorie. Og det er hun også flink, det er 2014 stod hun frem der, og måtte beskyttelse og ikke hva det er for noe. Det er sånn falske kvinnefolk. For de er lyriske, da faen er ikke de lager klare. De er en fantasi, livlige fantasi. Så tror de kommer unna med dette på, men hun var et krettur når hun gjorde det der greiene her oppe med de greiene der, Anna. Og at da folk sier noe, og hun da lager en jævlig historie om det noen år etterpå, det er bare sånn media, så lager de dette til at de må beskyttelse, og har aldri vært en dame som er redd for mørket. Nei, du må bare ta ansvar for de galskapene du gjør. For alt som folk gjør, det kommer, møter dere før eller senere igjen i livet. Sånn enkelt er det bare. Men han soler over før armene. Det er også kvinnfolk i politikk også. Det har jeg også sagt. Ja. Dette er da i 2019. Og her er vi da i 2014. Og da er voldelig den steintime Hope-greiene, alt det der greiene. Hun er med å spre hatekriminalitet og dette her greiene fra.
dotter av Olav Stangeland og arveprinsesse. Hun har knapt nok hatt jobb. Hun tror hun jobbet lite grann i Katrent, så det er resepsjon. Det er det eneste hun har gjort i livet. Skal hun vært ordførerkandidat? Eller vært ordfører? En heldigvis gjennomskuer folk til Solær i 2019. Nå skal hun stille voldelig til 2023. Men hun har ingen kompetanser på dette. Og det er sånne folk som skal holde på utmerkt jakt i lag. De klarer ikke å få til noe selv, men de er i lag. Mange sånne tobeskaller. Så blir de sterke og klarer å ødelegge folk, sånn som Rune Fardal er utsettet for. Jeg blir så forbannet på dette her, Anna. Dette her må frem, det er derfor jeg gjør dette her. Jeg er så forbannet til folk hos de hele, for jeg klarer ikke å mønster de holder på. Og her ser du også, er du født og rike, så er du lykkelig. For du har jo ikke noe mål i, ja, og da er du, så det er veldig sånn at folk er biringer, er min erfaring med dem. For de er ikke kreative, de har ingenting, de er tomt liv, for de har alltid ingenting å glede seg til. For de har fått alt opp gjennom jorda, opp gjennom livet. Mens han så liksom må, for normalt, han må kalt på seg tjene sine egne penger og få være med på det, og hva det er å skape noe. Det blir helt andre folk av det. Så sånne rikmannsunge, de har ingenting i politikken å gjøre. Det ser vi med Støre, det ser vi med mange sånne rikinger. De skal være politikere. Folk må våkne for å se dette her greiene. For det er klart som dagen lyser. Og det er derfor vi ser dette helsen. For med folk som begynner å reagere på sånne ting, hvordan samfunnet er i dag. Rune Fardal, Egen, mange som ser dette her greiene. Og vi er varsler, vi vil ikke til det, og vi skal tas ned. For makteliten, de vil ikke at folk skal sette lys på sånne noe drit. Men noen må ta den drittjobben. Så enkelt er det bare. Og Rune Fardal har gjort en kjempejobb med dette her maktovergrepet som skjer i barnevernet. Her er så gale når kvinnefolk og fikk får makt, politiske makt. For det er ikke politikerne som bestemmer, det må folk forstå. Det er folk opp forbi politikere, Anna. Og da er det mannfolk. Og da har de funnet ut det at det er kvinnefolk, hun er mer lydige sikkert, eller tenker ikke så. Hun utfører ordre, hun. Hun spiller på ditt, spiller på det. Derfor er det ikke de som tenker. Det er folk opp forbi de som tenker. Og det er derfor det er vært så farlig det med opplever nå, ser dere. Og så ser du herrene, landsvikerne. Vi er ferdig med å miste kontroll over hva folk blir fortalt. Hun er huset selv til Norge i 92, da EU og greiene. Biring menneske. Det er jo en sandkasten. Det er mye ringe folk. Og her ser dere hun, han snakket av lærerne, hun lærerne av P-dame og lærerne skulle få vekk. Da er VGS var med og øyla hans politiske karriere. Han var en trussel for det lærerne, nøde lærerne. Så lagt de til den der greiene for å få han vekk, fjerne han. Det er sånn politikk er. Politikk bruker media, politikk. Altså, media er et verktøy for makteliten. Og da bruker de VG, nå bruker de det, nå er det jo Fardal som får det, akkurat denne gangen. Og så er det andre folk som skal pikkes ut, så er det andre som tok det. Og den gangen, da var det han Giske som fikk det, da var det huset som sikkert hadde gitt ordre om at det, at han måtte vekk fra Høyvilde, han var nok en konkurrent om et eller annet i Arbeiderpartiet den gangen. Her sa du et annet, Naud, som aldri skulle være politiker, kom jo galt ikke hun gjort i Oslo. Skal ha vekk bilene og det der greiene. Galne kvinnfolk altså, her sa du også en annen, skulle tro at Senterpartiet, hun går rundt med den dassringen her, hun også. Det er falske hun sinneskalen her, han husker jeg så ikke noen gang med, hun er mørk. Og her er det jo litt komisk da, men kan få tapse på meg, Grandå. Og så helvete, sier jeg det. Og da er det, hun er interessert i å få han vekk fra hva hun skulle få vært der et eller annet. Og her ser du også i Danmark, velkommen til det 2030, no nothing og sånn, det er også i Danmark, en dame. Så de får til å stå frem. Det er derfor de sikkert fikk at damen i politikken så voldig. For damene, de er lettere, altså makteliten er jo ofte menn på toppen, da, men damer er lettere til å sikkert få dem å sette dem på plass. Eller de er mer lydige, jeg vet ikke, men det er et eller annet der, at de har funnet ut det er damer, det er nok
de beste, for ingen tar å gå imot en dame på en måte, for da blir du jo hudflettet. Her så er det også, dette også litt som moro, da når han er sexklubben i Tyskland, der han får de skulle blowjobb hvis du tok vaksine, skulle de, altså, de spiller bare sex hele veien er det sex, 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 og det er det folk begynner å forstå, vet du, ikke å knekke den koden, hvor sex, altså kønnskrei de bruker dette her for å lure mannfolk. Stakkars folk, og så gikk på den vaksinen på grunn av at de skulle få en blowjobb. Det er jo helt... Dette også er til med seg når jeg er utlandet, på traktormesse der, Anna. Jeg kunne ikke hente ta bilder av henne her, Anna, så er kvinnfolk som står der og smiler med noen voldelige fronter der, Anna. Altså, det... i Norge er det ikke så galt, men i utlandet, det... Her er det også noen som står, Jonas. Det har laget så mange vitser om dette her, Anna, da. Så... Og her ser du også, her er jo, her er jo greiene i Stortinget her, og det er jo bare mannfolk, og nå er det snart overtoget faen kvinnfolk hele Norge. Nå skal jeg tilbake på, for det er jo ikke galskap. Denne her, Anna, tøffe gutter i kjole, ikke galskap er dette her, Anna. Statsministeren stod frem der, Anna, og så her galningen her, Anna, Støren og han der, Anna, jeg ble kvalmende av å se det der greiene folk også. Og så, hva blir det skikkelige mannfolk? Noen mannfolk, de er pinene vårt som opptog, de skal være ikke også godt ut og tog etter kvinnfolk og det der, Anna. Så testosterongreiene der, Anna, skal ikke også godt ut. Så er det noen damer som er kjempeflinke igjen, står på, men de er mange, men de trenger mye mer folk, og mye mer mannfolk på støtte av de også. De som verker deg en tåre tar et tak. For disse her er en andre løgner, sa han, kvinnfolk, og de som har makt, og det er jo skikkelige damer som går i styre og stell. Men de bruker ikke kvinnen jeg har lest, og derfor kommer de ikke opp. Det er disse problemer. Jeg er helt sikker på. Skikkelige damer som går i Stortinget, dette her greiene. For han er ikke disse her er andre løgner, sånn. Her ser du også en løgner-greie. Hør, SV, hva det her var. Hør på oss, for faen. Altså, en voldelig ordlyd her, de. Og liksom, som mamma, tre kroner syke barn, liksom, står frem og liksom, kan tykke synd om henne, hvis jeg grevler er gode. Ja, som er synd om henne, eller alle andre. 32 år gammel, rette alderen. Sosialist i Venstreparti. Aldri gjort et handtag. Totalt hjerneverste folk. Og da, ja, det er sterke reaksjoner av kommunestyret etter at FRP politiet sa negerbarn fra talerstol. Jeg beklager at det lå ingen vond mening bak det. Neger, det er noe vi har brukt alltid. Og det er jo Stavanger, hvor Pippi og gutteklubben grei. Da begynner hun det der Pippi Langstrøm, det var jo helt normalt det. Men sånne kvinnefolk, de er opptok av ting som er helt uvesenlige. Så de går til helvede med landet så lenge vi har sånne politikere. Det er det folk må forstå, at det begynner å henge seg opp i det. Og her er jo antirasistisk front, det er galne kvinnfolk. Det er også, jeg ble også truet av, og det er så gale. Hvor er mannfolk og henne? Her i Norge, her ligger de jo på benken og ser på fjernsyn. De aller fleste virker for å ringe seg og engasjere seg. Mens i andre plasser, derfor går folk til gaden og er irritert, men her i Norge, her søver vi. Svært for, det er jo noen mannfolk da, som engasjerer seg. De aller fleste, hvor er de henne? Dette bildet er et veldig godt bilde. De som bygde landet, det var mannfolk, hardt arbeid. Og så ser vi de som solgte landet. Det er det som skjer når disse kvinnfolk går. Ser han på leser med det her, hun der som lurt FRP-grein, Siv Jensen. Ja, hun er rød, ja. Hun er et eller annet. Hun skulle aldri vært i FRP. Hun ødela FRP i 2013, og derfor jeg meldte meg ut av henne. Jeg kan aldri ha tro på henne. Han sa det grein en gang med krokodilletår, husker jeg for mange år siden på fjernsyn. Jeg har aldri likt henne. Hun er kjekk der. Hun spiller for galleriet veldig på. Vi har alltid holdt på med henne der. Hun enda skulle henne for lenge siden. Vi er ferdig med å miste kontroll hvor folk blir betalt. Vi har mistet kontroll hvor folk blir betalt. Og det er der vi igjen, nå med Rune Fardal og disse verslerne, Sigmund også, folk som har sett dette greiene, de må tas ned, halles ned, de må ikke komme ut med budskapet sitt, for da mister de totalt kontroll. Da revner hele narrativet
tage armene og gro den her globalisme-driten, jeg holder på med. Samfundet blir så falsk at det faktisk har plaget mange mennesker å høre sannheten. Det er veldig sant det der. Folk i og nær, de vil ikke vite, de har ikke noe med, de kan ikke gjøre noe. Og på grunn av at vi har den holdningen alt for mange, så har vi det samfunnet går til, med Agenda 20 går til helvede. Og det ser du også at det kommer over her, bruk av antidesperat blant tenårskjent er fordoblet. På grunn av samfunnet er så galt i så lange tid nå, så er det dette folk, unge jenter her, han blir lobotomert da, kjemisk lobotomert, det er jo det som skjer med dette her greiene, og det er jo det, og det med barnevernet, hele samfunnet, og det er jo det også, Fardal er med på, liksom, vi må snu, vi må få en ny, jeg forstår ikke at folk ikke klarer å tenke dette selv, hva som skjer med landet vårt, rekordmange unge går på lykkepiller, det ødelegger folk, hele generasjonen, altså, de kvinnfolk, og så kløer med føttene, som skal komme i en sjefspose, de verste, de kommer opp, og så skal de lage liksom hva som er normalt, og så skal disse andre tro at disse galne kvinnfolk, det er det som er normalt, så er det de som tenker lykkepiller, så er det grunn av de normale, men de har vist totalt misforstått har de. Dette er skikkelige folk, så fortrur det, fordi de tror at samfunnet skal være bra glansbild og sånn, og så er ikke alle som når opp, fordi de er ikke klare over de kvinnfolk, eller de som når opp, hva metoder de bruker for å komme seg der opp. Den kloden har de ikke knekt, og Gud slår for det. Men det er så rådet samfunnet blitt i dag. Så kan du lese, bare google det her selv, hvor galt det her er. Det er så... kraftig økning i bruk blant personer i alderen 15-39 år. Da er det noe spinn i helvete gale med landet. Når folk må gå på tabletter, de kan ikke leve og se virkeligheten. Og da er det sjefene, toppene, både politisk og ledere i barnevernet og you name it, journalister, overalt, som er med og preger det samfunnet vi har. Det er jo de som er ansvarlige for dette. Hvis ikke de da klarer å se det, så må de henges ut. Og det er derfor jeg går så hardt ut, for media det er det viktigste. Altså, mainstream media, det er det viktigste verktøyet, propagandaverktøyet for staten og alt det der greiene. For da, de setter dagsorden, og så følger politikerne etter. Og når media ikke fokuserer mer på dette her, denne galskapen, for de er en del av galskapen selv, for de vet hva måte, antagelig vet mange som journalisterne og redaktørene, de vet hva svin de har på skogen selv, så de vil ikke ha fokus på dette her greiene. Men vi er nødt til å ta dette opp, ja, vi er nødt til å få dette på bordet nå. Og skal vi redde dette landet, for vi kan ikke se at det er ungdommen som går på lykkepiller og lobotomerte. Det er galskap. Og så er jeg over noe nytt, og det er også, på grunn av at jeg har vært noe i kamp så mange år, jeg har måttet kalt det for alt, for nazister, rasister, barnemishandler, brand og svindler, jeg vet ikke hva jeg er i, miljøsvin, absolutt alt. Og alle typer psykiske greier jeg har fått på meg, og egnet med det andre, så jeg vet ikke hva jeg ikke har, men dette med, når du hører noen nye ting, så får de finne på nye ting liksom, for liksom skal forvirre folk. Og da går det ut på fremmedord. Og da er persona non grata. Det er ganske, hva betyr det? Og det er noe at uønsket personer, altså, Fardal, han har vært en uønsket person. Jeg er en uønsket person. Sigvon Danmark, når det er fengsel der, han er en uønsket person. Marius Rekerås er en uønsket person. Johan Vannberg, Norges største forurensningsminister, han er en uønsket person. Han har prøvd å ta livet av noe nettopp for 2 uker siden. Så det er mange måter for at det er sånne folk som står frem og opplever noe, vil frem med budskapet. Ikke fordi de har lyst til å, det er ingen som har lyst til å stå frem for liksom, for du får det som en drit, men det du vil prøve å vekke av folk, galskap, hvor er vi på vei henne? Det er det som er drivværen, for de kan ikke sitte og se på galskapen, og så sier jeg, hva sa jeg ikke noe? Fordi det folk er det minste der riktig på kloka. Men noen folk der er sånn at de ser dette heller på å være, eller heller på å skje, og da må du varsle om dette, og håper at folk kan få snu i 12. time, så dette. Men det ser pinlig ut som kan det, for det er så gjennomkorrupt. Det ser ledelse i media, for det er media som er hovedansvaret her, Anna. Vi har jo korrupt regjering og makten i det, alt det der, han og globalismen, men det er media som taler øyre ut til folket. Det er derfor jeg holder media mest ansvarlig for dette her greiene, for det er de som, de bør vite sannheten.
Men sikkert mange journalister som vet det, men så lenge du har korrupte redaktører, så er mannbundne og ikke rektige, så slipper ikke journalistene gjennom. Jeg kunne sagt mye om det, journalister, for det er jeg akkurat interessert med for en hel del. Så her er det da, altså, det er de nye, så de leser om. Antagelig er det der som ender flere, at vi er rett og slett uønsket flere av oss etter hvert. Og så bruker de... Så mye nye. Her ser du, kvalurante paranoia. Altså de er så mye sånn flotte uttrykk, som de lærer på disse skolene de går på. Og det å sette diagnoser på folk, det er veldig viktig. Og med så er det å tåre å si, snakke uten filter, og ha meninger, og dette her, og snakke rom midt imot. Og så setter de altså sånne flotte, unike, flotte navn på, alt jeg på. Så folk forstår ikke hva det betyr for oss. Det er faktisk veldig viktig, og det lærte jeg allerede i 2014. Det er viktig, og det du blir beskyldt for, gå inn og finne ut av hva de ordene betyr. For de som sier de ordene til deg, de vet ikke hva ordene betyr, de har bare hørt noen andre si det, de har bare videreformidlet. Altså, mye av disse folk og journalister og så har de galne jentene, så tror de hele vet det. De har lært mye fine uttrykk, ord og uttrykk, og så er de bare formidler dette videre selv. Men de har ikke peiling hva ordet betyr. Så derfor er det veldig viktig å gå inn og finne ut av hva det betyr, dette her greiene. Symptomer, behandling, for det er en del av den driten de holder på med. Det er det. Så kan du gå inn på norske leksikon, og det er mange måter, mange plasser å finne ut av, lese om og sånne ting. Så det er veldig interessant for... Og det er jo historie her, for de har brukt dette her når folk tidligere så var varslere. Nå er vi tilbake på begynnelsen av 70-tallet. Folk kan lese her selv. Skytebasen som ble sykehusokkupant. Altså det er helt utroligt, hvis du ser historier hvor mye sånn justismordere har vært, folk som har sagt imot, og da får de, det er ikke bare tøft og arbeiderpartiet, det er mange som har opplevd psykiske maktovergrep i dette landet, Norge. For folk som kan tenke her selv, som ikke er bare ordremottakere, de ser dette, og sånne, de blir tokne, og det er jo det vi også risikerer som holder på med dette. Antagelig noe skjer, men det klarer vi å vekke opp nok folk og stå litt samlet, liksom, og dette her andre. Så derfor så prøver jeg å gjøre alt det jeg kan for Rune Fardal. Jeg vekker Rune Fardal utsatt for nå. Rune Fardal, han er en av de viktigste personene som vi har i Norge, som setter seg mest inn i dette her greien. Han er dyktig, men han har jo nå media imot seg, og så er det vel på at politiet lager en stak av dette her etterpå nå, for de leser media, hva media lykker de skriver, så bygger de igjen. Så bygger politiet med en sak imot Rune Fardal for å fjerne på den måten. Fordi de bruker alt mulige middel for å fjerne folk. Det er ingen grenser hva de gjør. Fordi de bygger, til begynner noen med noen, så bygger noen videre på dette her, og til slutten så er det et justismord. Og det er det man ser på folk som igjen har satt i 20 år, så er det Kristiansand med en barneheie, man så med flere som har satt i fengsel. For politiet er ikke dyktige nok deg til å etterforske og gjøre noe. De får bare beskjed, de lager en sak, sånn og sånn og sånn, og så viser seg det etter 20 år etter, det var vist feil allikevel. Får ingen konsekvenser for noen av dem, for de kan dekke over noe annet. Så det var Jensen-saken i Oslo, det lukter lang vei. Men politiet er god i kjennskap til selv, det er klossmajorer. De er så lite dyktige at det er helt utrolig. Så han er veldig interessant å lese om den gamle historien her, Anna. Det er det. Så folk får begynne å google selv.
Slug alt det du kan få fra VG og TVVest og NRK og det der driten. Begynn å søke selv heller på internett. Lær dere noe. Lær av historien, nye historier. Da forstår dere hvor galen verden er blitt. Så det er mye mer galt enn dere tror. Det er 10 ganger verre eller fantasien til mange mennesker. Jeg blir selv... Jeg holder på med dette nå i mange år. Jeg blir overgitt eller overrasket hele veien hvor galt det er. Nå forstår jeg ingenting lenger. Det er derfor jeg er nå frustrert nå, liksom, for å få ut folk, vekke mer folk opp, så man kan få snu denne utviklingen. Jukkerødsaken. Så det er folk kan gå inn selv og lese og finne ut av ting og ting. Paranoid Det er så mye hvis du bare gitter og googler litt selv og finner alt slags herråder. Her har de bare beskrevet. Det er derfor vi har hatt mye mer videoer, for folk gitter ikke lese det grunnen ut. Men så skal jeg avslutte med dette her, ja. Og det er jeg studert dette her, så jeg holder på så lenge. For jeg er sånn, jeg skal ha det bunns alltid i alt. Jeg vet ikke hva jeg er sånn, men jeg er alltid over sånn. Jeg skal vite. Når noe skjer, så skal jeg vite. Dette er bare litt av det jeg kunne ut av. Altså, nasjonal selvmord. Dette var han var født i 1854 og døde i 1917. Og det er da dette med stemmerett for kvinner. 14. juni 1907, stortingstiden. Og dette er da skrevet, at da kan du, hvor gale det er med seg kvinnefolk å få stemmerett og greia. Og mye av det er nok riktig det han sier, for det ser vi jo i dag, hvordan det gjennom etter når kvinnen nå har vært og dominerer den politikken. Så han sa nasjonal selvmord, og det er riktig. Og det er jo på grunn av det mannfolket på toppen har funnet ut det at de bruker med kvinnefolk, så er det lettere å ta makt og verdre. Så alt var nøye planlagt med dette her greiene. For frem til 1900 hadde jo ikke da kun de rikeste mennene som hadde stemmerett. Det har jeg også studert, hvordan politikken var bygd opp. Så det var mye interessant skrevet på den tiden der. Kvinnens natur. Så det var det å lese selv. Så det er ikke noe jeg har funnet opp dette. Dette er ting jeg grever frem og går tilbake og finner ut av. Så men ikke funnet opp krøttet med nytt, holdt jeg på å si. Og her står det, dette er ganske interessant, for her kan du lese da om du måtte ha altså minst 500 kroner i inntekt på landet, eller 800 kroner i byen for å ha lov til å stemme i hele dagen på den tiden der, Anna. Stemmerett, ja. Så kan man lese hvordan Høyre liksom, de imot utvider stemmer, de ville jo bare rikingene skulle stemme. Det er derfor jeg mener det er så gale at hun i Sola skal ha vært ordfører, for pengefolk alltid vil herse over vanlige folk. Og hvis Sola abonnerer det, så er de mindre opplyst, altså. Du må jo få en mann eller en person som er hatt det likt sånn som folket, så gjenspeiler kommunebefolkningen i Sola. Det er ikke en arveprinsesse som erver masse penger og jobber et par år i en kontorgeie i stedet to telefoner i resepsjonen, ikke hatt rempel. Det er eneste erfaringen vi har. Sånne skal styre. Vi skal greie på noe. Vi putter med en sylskje i kjeften, og sånne skal være politikere. Det er galskap. Og her kan du lese hvordan Høyre var. Begynn å lese hvordan historien, hvor kynisk Høyre var. Det er ikke løye, du er i Høyre. For du ser ikke, det er det Høyre står for. Det står i ryggmergen til Høyre enda, dette her greiene. Jeg var ikke klar over det. Det var i senere år jeg begynte å lese samme opp og forstår historien. Da er du klar for å se, når du kan historien, da er det lettere for å se nåtid. Det er derfor folk må studere historien. Og det er å tenke på liksom at denne skal ligge og grave etter beinsplint der ifra 19-pillebuetiden, men det som skjedde for 100 år siden, det har vi ikke snakket om. Men det er det som skjedde for 100 år siden, det er det som preker oss mest i dag. Hva som skjedde for 1000 år siden, om de hadde de koppene, eller de splintene, eller driver med arkeologisk utgraving. Det hjelper oss å fuck all ingenting. Men det som skjedde for 100 år siden, det kan være med å hjelpe oss så vi forstår galskapen
nå 100 år etterpå. Så det er også, det, så helt sikkert med vilje de ikke vil, for dette skal, skal dyttes deres ned, helt sikkert. Ingen så, her så venstre splittet. Hvor kan jeg se selv? Arbeiderpartiet, det er jo utspekulert Arbeiderpartiet også, var større, og han var ærlig prins. Han ser på det. Han bryr seg en døyt om folket. Så det er, men det, ja, så er det en ting til. Og det er, vi merker jo nå at vi blir hele veien stengt ned mer og mer. Og derfor så har vi åpnet opp, noen som åpner opp en side her, Anne. Så kommer det inn her, Anne. For det at vi vet det går mot, det går mot mer og mer sensur. Og da er det viktig da, og hvor skal vi komme med budskap? For de gjør det de kan for å sensurere folk. Så er det viktigere, mer opplysende ting du kommer opp med, det raskere sensurere. Jeg har opplevd noe senere ting, at det er veldig mye sensurere. De tar bare vekk en liten stund. Etter en liten stund tar de det vekk på dette, ditt og dette, datt. Og det kan være artikler som stander på engelsk, så jeg Google, altså, bruker jeg Google oversettelse, så legger jeg en norsk versjon av det. Og når en gang kommer på en norsk versjon, da skal det vekk. Det tåler de ikke. Så derfor så vil jeg anbefale folk å begynne å se på andre ting. Ikke bruk Agenda LMK, det er nettsider, for den skal noen tids klare ta ned. Men Facebook og YouTube og dette her, Rumble har også drag en konto, så bare følge med på Agenda LMK, det er veldig gent. Tenk på Agenda 2030, men vi har Agenda LMK, og LMK det står for levende mann, kvinne. Og det er fordi at det ikke er noen døde personer, noen sånne greier. Her er det levende mann, levende kvinne, så får folk, om de liker det eller ikke liker det, men det er et engelsk navn de bruker, derfor så bruker vi det. Og Agenda LMK til enkelte huset, og hvis dette vi skulle forsvinne, og her står det Agenda 2030, var Great Reset, med Agenda LMK, så det er liksom, vi er motparten til disse karrene her, andre som vil ha denne 2030, vi vil tilbake til det gamle. Så derfor kan dere gå inn og se på denne siden og følge med, og hvis dere vil ha ekte nyheter, ikke så piss, så NRK og TV2 og dette greiene. Men jeg prøver bare å gjengi det som er, sånn som vi oppfatter og informasjonen vi får. Vi har jo ikke fasen på dette, men dette er så opp til nær til sannheten, så vi mener det kan komme i alle fall. Så for andre, se på andre, for vi kan aldri gjøre det lags uansett. Så vi må prøve å gjøre det så den gruppen av folk som er opptatt av det samme, og som har lyst til å lære mer, og lyst til å ha fakta på bordet, og så de som opptok det av tull og tøys, de får handle seg på andre medier. Så enkelt er det bare. Vi kan ikke bestemme, vi bestemmer ikke. Folk må bestemme selv hva de vil, og ikke med livene sine. Vil de være der lurte seg selv, så ja, lagt går for meg. Men vi skulle ønske om det var en større gruppe, for hadde vi vært en større gruppe, så hadde vi vært sterkere. Til det med, det er for få folk i dag, vi er for dårlig organiserte. For det er jo mange personer som er sterke personligheter, da er det vanskelig å samarbeide med noen dessverre. Men sånn er det bare, og det er sånn som en splittelse og infiltrering og alt det. Vi sitter i Oslo og alt er opp igjen, og ja, det er vanskelig, det må jeg bare si. Men en finner i alle fall noe her, Anna.